Hvorfor ønsker dere GPS som et tilbud for personer med demens? For oss er det viktig at mennesker med demens skal få ta vare på det som er fint i livet sitt så lenge som mulig, som å gå en tur i butikken eller rusle i nærmiljøet. Og da er det viktig at man kan være trygg, og GPS gjør at man blir fort funnet, så det blir ikke så farlig hvis det blir feil med retningen en dag. Og derfor er vi opptatt av at alle skal få et GPS-tilbud, for det er bra for at man kan fortsette å bevege seg, det er bra for mestring, og så er det bra for frihet og trygghet. Er det et problem at mennesker med demens går seg bort? Noen av de første symptomene på demens er nettopp å miste orienteringsevnen, så derfor er det ganske vanlig å gå seg bort. Og de som har demens har også en annen logikk når de går seg bort, så det er ikke så lett å finne igjen. Og derfor er det så viktig med GPS, for det gjør at vi kan finne folk fort før de blir veldig redde, eller for eksempel veldig kalde hvis det er vinter. Hvem skal ha ansvar for det praktiske rundt GPS-sporinga? Vi mener det er viktig at dette er et ansvar som ligger hos kommunen, sånn at det er likt for alle at man har en trygghet på at når noen passer på at GPS-en er ladet og noen leiter, man ikke er avhengig av pårørende for det. Så ser vi at kommunene ligger langt etter. Av alle som har demens i dag, så er det bare 2% som har dette tilbudet. Så her er det viktig at kommunene ruster seg og får på plass dette til alle. Kan ikke bare folk ordne dette selv? Det er jo en del som har private løsninger, hvor det er pårørende som følger med. Men det er et stort ansvar å passe på at det alltid er ladet og alltid være beredskap for å rykke ut hvis noen blir borte. Så vi ønsker at dette skal være noe kommunene har ansvar for, hvor GPS-en er koblet til en døgnbemannet sentral, sånn at noen følger med alltid, noen er klare til å gi informasjon og rykke ut når det er behov. Det gir en stor trygghet for pårørende som ikke må sitte med ansvaret alene. Det gir en trygghet for den som går seg bort om at det er et system bak, så man er ikke avhengig av at pårørende alltid er der. Er ikke GPS imot personvernloven? Nei, det er lenge siden dette ble endret. Nå er man enig om at tryggheten er viktigst å settes først her. Kan ikke personer med demens glemme å ta med GPS-en når de går på tur? Det finnes heldigvis veldig mange løsninger som man kan ha på telefonen som mange har, eller du kan ta det som en klokke, et halskjede, eller til og med ha det som en såle i skoa. Så her handler det om å finne løsninger som passer til den enkelte.